Jeg synes det veldig bra at vi har fått satt fokus på to ting som opptar medlemmene i Politiets Fellesforbund. Det å ha en grunnberedskap som gjør at vi kan takle både å stå i krisa over tid, men samtidig gjennomføre det som er hverdagen til politiet, som vi mener at vi ikke er dimensjonert for. Det å få satt fokus på det har vært viktig for oss. Og så har det også vært svært viktig å få løftet det her, som er et økende problem, nemlig det med vold og trusler mot ansatte. Og det å få det å bli sett på som et sosialt og et samfunnsproblem, og ikke bare den enkelte tjenestemann kvinne, det har vært viktig for oss. Hvorfor er det viktig for Politiets Fellesforbund å være representert under Arendalsuka? Her er jo veldig mange av beslutningstakere, politikere, dem som kan være med å utgjøre forskjeller. Og så er det nettverksbygging med andre fagforeninger som vi kan ha lignende utfordringer og diskutere det sammen med. Så det er en plass hvor du på en måte får påvirket og får satt fokus på det som opptar oss som fagforening. Tror du på konkrete resultater? Ja, jeg gjør det, men det her er et skritt. Her får vi satt fokus på problemet. Vi opplevde jo i begge debatter nå at politikere og de andre i panelet var enige i den virkelighetsbeskrivelsen vi gir, og det er jo en start. For når vi har gitt en virkelighetsbeskrivelse, fått en enighet rundt det, så kan vi begynne å komme med tiltak. Så det blir det neste skrittet nå, å følge opp det som faktisk ble sagt og gjort i debattene. Så alt i alt er godt fornøyd med måten Politiets Fellesforbund har fått fram synspunktene sine på? Ja, jeg er det, og det er jo takk og være at vi er flere som reiser hit. Vi har et godt prosjekt, det jobbes godt fra hele gjengen som reiser hit fra Politiets Fellesforbund. Og så har vi med oss lokale tillitsvalgte, og vi har fått innspill i forkant fra alle lokallagene som gjør at vi kan legge fram sakene våre som er tyngde. Så jeg føler at vi blir tatt på alvor, og at det er mange som er opptatt av å snakke med oss, og det setter jeg veldig stor pris på.